Tilbake med mer 1v1 reviews av mine egne games. Se litt hva som gikk bra, hva som gikk ikke så bra. Det er noen ranked, og så er det noen uranked. Det går i full speed her nå, fordi jeg har en del games å gå gjennom. Men om jeg så skal si det selv, det er ganske mye interessant her, så venk dere ned og enjoy. Første er altså meg som portugis mot Tadam som Vikings på Arabia. Sånn på papiret så burde jo Vikings ha ganske greit overtaket på portugiserne på land. På sjøen har jeg ikke nok hørt selveste Hera si at det eneste som virkelig kontrer longships til vikingene er karavellene til portugiserne. Så på sjøen så er det kanskje en annen historie, men dette er jo et landmap. Så ja, Siv-messig burde nok være underdog her. Så vi får se hvordan det går. Enn så lenge grei score lead. Eller score lead, det er ikke så mye å si Dark Age da. 50 score forskjell, det er bare litt scouting. Ja, scouting er jo ikke til å kjimse av. Og det viser at man i hvert fall har greid å holde produksjonen av Villagers gående. Det er den panen jeg har lyst til å ha på, ja. Da kan man se at vi holder rimelig greit følge med hverandre Villager-messig. Vi er i ferd med å bli huset begge to. Blir vi huset? Jeg ble huset, han ble ikke huset, så det var jo bra han. Der var huset mitt oppe. Så jeg ble hengende litt etterpå villagerne der. Det er jo ikke bra. Jeg har likevel skålet litt da, og det har nok med scouting å gjøre. Kan jeg jo ta på Fog of War kjapt. Ja, jeg har tatt noen cirkel rundt basen, så jeg vet at han er i dette området. Han har ikke scoutet så mye, fordi scouten hans er død, stemmer det. Han har kommet seg til dansenteret ut, og ikke lenger. Så det er jo en fordel. Jeg tar oss med Fog of War, så skal vi se. Jeg dinga de idle villagerne hans. Det er litt sånn douche, power move, slash, være grei. Det kommer litt av på hvordan man ser det. Det han gjør er å lage archery ranges. Og det ser jeg, så jeg kontrer den med mine egne archers. Så jeg bare satser på at mikroen min skal være bedre, egentlig. Sånn er archers på vei her. Han har, så vidt jeg husker, ikke noen oppgraderinger. Det har jeg, 1-1. Så med oppgraderinger pluss litt bedre mikro. Han, eller han, det greier vel ikke at han prøver seg med mikro, men han får ikke helt til. Så når jeg bare står og skyter, så tøyser han mer til for seg selv enn det er verdt. Får en villager der. Han prøver å produsere mer. Eller prøver, han får jo til å produsere mer. Men han prøver å gjøre noe med det han produserer da. Men her har han glemt å patrullere for... nei, nå snakker jeg litt. Jo, her. Her får jeg lov å herje med han ganske fritt. Før han reagerer noe særlig. Så det er jo bra. Tar jeg ut størsteparten av det han har der. Og der er de begge på vei til Castle Age. Ganske likt. Ja, så det er snakk om bare noen få prosentpoeng forskjell. Han er nok litt før, tror jeg. Ja. Men det er nesten ikke noe å snakke om. Han kjører rett på crossbow med en gang. Og Bodkin. Mens jeg kjører Knights. Husk på at han er vikingene, så han har en kraftig økonomi. Nå har han handcart og wheelbarrow for free. Han får også cross... Nei, han får arblast. Det får jeg også, for så vidt. Så sånn sett er vi like. Men jeg er veldig glad å gå knights. For jeg har bloodlines. Det er ikke han, så jeg har 120 hitpoints på knightene mine. Hvis han hadde gått knights, så hadde han bare fått 100 hitpoints. Så jeg bare kjører på, legger presset på med en gang. Rir litt rundt med knights. Jeg har jo crossbows også. Så har jeg muligheten til å plukke villagers og hans crossbows bak her. Samtidig som jeg tar ned produksjonsbygninger med knightene. Og bare peiser på, prøver å holde villagerproduksjonen oppe. Det er ikke, helt god nok på det, så jeg akkurat nå lager jeg ingenting for eksempel. Jeg lager army ikke nok, men det er litt mye fokus på army og litt for lite fokus på villagers. Så det er ikke helt bra. Grei scorely da, jeg har gjort masse skade og nå er jeg inne hos han. Som... dere ser, forlatt med Siege Workshop, jeg er litt redd for en baraboom, når de tar ut alle archerne mine, selv om jeg har ikke noe særlig archers igjen da. Så jeg vet ikke akkurat hvorfor jeg... Det var litt så bare fordi den Siege Workshopen var et innbudt mål, det var unna Townsenteret, så han kunne ikke skyte på meg. Så bestemmer jeg for å dive på det Townsenteret bak her. Her er det bare ett Townsenter. Det jeg gjør her er å la en gjeng med scout, nei, knights konstant slå på Townsenteret, og så har jeg en liten gjeng som er fri
De har ikke blitt de høyreklikket på angrepet tannsenteret, så hvis han prøver å sende ut Willerser til å reparere, så angriper de automatisk de Willersene. Trikser som prøver å ta tannsenteret med Knights. Og der blir det litt for mye press fra min side, så han gir seg. Og det er jo forståelig. Han var ganske langt bak på score, han har mistet masse Willersere, og det er det siste... Nei, det er det han har ville hatt et tannsenter, men det er jo ikke så mye å si. Det er jo... Står omtrent stille her da. Helt stille gjør det faktisk i Batmans. Og jeg kan bare kjøre mer og mer Knights, som jeg jo gjør. Banksen er som det ser ikke helt god. Skulle hatt mer mat. Sitter på veldig mye ved, så jeg skal lage mer farms. Men det er sånn, jeg må jobbe med å greie å gjøre samtidig som jeg er foran og presser. Det blir litt for mye fokus på militær mikro og litt for lite på økonomi. Det gikk jo greit her, men hadde han gjort litt mer motstand og jeg måtte belage meg på en litt lengre fight, så hadde jeg vært greit med så god økonomi som mulig. Ikke så veldig interessant å se her. KDN var ganske grei, 88-34. Og han hadde faktisk Villager High, som jo... Han kom til Castlage først, men det var jo nesten ikke noe med å gjøre. Jeg tror han kjørte... Ja, nå gikk jeg ut, det var ikke meningen. Jeg tror han kjørte 3 tannsenter, jeg bare hadde 2. Så jeg kjørte staller og mer Knight-produksjon, som jo var lurt. Så det er kanskje grunnen til at han hadde mer Villagere. Men han hadde da ikke nok Army, og det drepte han jo. Så. Nei, det er kanskje greit, egentlig. Skal vi se, da var vi her. Neste er Paco, som Burmese, og jeg er Magyar, og dette er på Akropolis. Bare kjapt se, ja. Sånne ting jeg gjør den. Kjører opp speedene, tar av Fog of War. Så dette er en generering av Akropolis, der ting er som normalt. Hillen er på hver sin side av brettet. Jeg har sett noen litt rare genereringer der hillene er helt ved siden av hverandre. I det siste jeg har sett et par av dem. Det skaper litt annerledes game, selvfølgelig, enn når man har sånn hver sin side av brettet. Men dette er også vanlig. Så det er et godt stykke over. Og det er egentlig greit det. Ideen min her er ganske klar helt fra begynnelsen av. Jeg har tenkt å gå Knights. Nei, sorry, jeg har tenkt å gå Scouts. En tidlig opp. For tatt Scouten hans, det er jo ordentlig. En tidlig opp til Fuelage. Derfor pusher jeg inn masse mat. Og ja, den Ibexen der har ligget der alene litt for lenge, men... Ja, jeg tar i hvert fall masse mat fra masse kilder for å kunne gå opp på 18 villagere, 19 pop. Og så ha masse mat klart til å lage scouts. Og gjøre bruk av magiarbonusen med gratis forging. Gratis automatisk forging i village, som gir litt mer omf til scoutene. Og bare kjøre dem inn. Og her er det jo... Jeg har scoutet det her. Jeg visste at det var masse mål her. Og han har, jeg regner med at han har loom, ja det har han jo, men likevel, med forging så kan man gjøre ganske bra skade. Så det har vært 2, 3. Problemet her er at, jeg lager villager akkurat nå, men det glipper litt der igjen, på det med å produsere villager samtidig som jeg er foran og dreper hans. For det viser seg at selv om jeg dreper ganske mye her, så tar jeg ikke villager lead. Og det er jo da nødvendigvis fordi jeg ikke produserer nok, for han tar ikke noen av mine villagere, så der er det aritmetisk nødvendighet at jeg ikke lager villagere nok, ellers hadde jeg jo hatt villager lead. Nå har jeg ikke nok 6 opp, men det er fordi at han har vært på vei til Castlage, så derfor har TC-en hans vært idle en stund. I det aggresjonen min var ferdig, så var vi faktisk cirka likt med villagere, og det er ikke bra, for det betyr jo at jeg ikke var god nok til å produsere. Det han tenker nå er å gå munker og siege. Monk Siege Push med Burmese. Det gir jo mening. Munken hans er, skal jeg se, hva er egentlig bonusen hans? Igjen. Det husker jeg ikke i farten. Monastery Tech kosts minus 50. Så det har jo litt å si. Da kan man plukke opp Sanctity og hva er det man får i Redemption hvis man vil ha det. Det viktigste er vel egentlig Sanctity, sånn at munkene blir vanskeligere å slå ned. De gir 50% mer hitpoints. Atonement, Convert Envy Monks kan være interessant. Fervor er også greit. Monks move 15% faster. Og de blir jo ganske billige. Det blir
70 for den, og 70 for den. Den der er veldig dyr i utgangspunktet, så det er veldig deilig å få minus 50% på den. Tonement også rimelig dyr, så man kan få mye bedre monke, mye billigere med Burmese. Og så er det jo naturlig å pare monkene opp med noen pikes, som kan holde light cab unna. Og noen siege som man kan bryte ned bygninger. Han har tenkt å drepe meg nå, det er klart. Men jeg visste at jeg var litt etter han på det med det økonomiske, så jeg sender opp et castle her. Jeg er litt redd for at han skal bruke den tidligere. Han gikk til castle slutt før meg, så jeg var redd for at det skulle komme et eller annet. Ja, det viktigste var egentlig ikke at jeg var redd for at jeg skulle ligge bak økonomisk. Det viktigste var at jeg var bekymret for å dø til et eller annet sånn tidlig push. Så det var bra at jeg fikk opp det castle, for da det gjør jo et Monk Siege push helt ubrukelig. Og i tillegg re jeg, som dere så her ute, med noe light cav, lagde noen scouts. Ja, ikke light cav, men scout cavalry. Og tok ut munkene, tok ut mangandalen, og bryter opp den aggresjonen her. Så nå har jeg en ganske grei score lead, egentlig. Det kommer fra det militære. Villager-messig er vi helt neck and neck, egentlig. Jeg har litt mer population fordi jeg har mer army for øyeblikket. Jeg har lagt inn noe cavalry archers, og Knights, som jeg synes er en god komposisjon med magiar. Knightene får jo ekstra attack, og cavalry archerne, de er helt generiske i Castle Age, men når man kommer til Imperial Age, så har magiarne Recurve Bow som unique tech. Cavalry archers, 1 plus range, 1 plus attack. Den er veldig, veldig bra, spesielt det med plus 1 range gjør magiarnes cavalry archers til kanskje de beste cavalry archerne i spillet. Med unntak av Mangadai da, men de er jo ikke en vanlig Cavalry Archer. Det er jo en unik unit. Så Cavalry Archers proper, så vil jeg si Magiarene faktisk har de beste. Med Chemistry, Ballistics, Partian Tactics og Recurve Bow. Og selvfølgelig fulle oppdatering i Blacksmith. Og Heavy Cavalry Archer selvfølgelig. Så er det en ganske sick unit. Jeg listet jo opp ganske mye nå, så ja, her er det skikkelig rov. Han prøver å få forslått, får det til, men han mister 5 villagers, tror jeg, i prosessen. Samtidig prøver jeg å boome. Jeg har et townsenter her for å sikre litt gull. Jeg har inntil mindre enn 1, 2, 3 townsenter opp på toppen av fjellet. Så nå har jeg villager lead. Jeg fikk inn et ordentlig boom der, og jeg sender litt raids inn for å holde han litt sånn off balance. Jeg blir fanget her, for han murer. Jeg kommer inn gjennom et hull i muren her, men så murer han bak meg, så jeg har ikke noe vei ut, så må jeg bare ta fighten, ta så mange pikes som mulig, bare gjøre det beste ut av det. Jeg kunne mikro litt mer der, ridde litt mer rundt, men jeg bare fant seg at det var ikke verdt tiden min, det var viktigere å få produsert og skaffe upgrades og sånn. Så her kommer Cavalry Archer-tekkene inn, og Wheelbarrow. Litt sent med Wheelbarrow. Men jeg så i hvert fall Thumbling der. Der er Heavy Cavalry Archer. Fortsett å lage Villagers. Nå er jeg på 100 Villagers, han har bare 85. Så jeg produserer bra med units her nå for Conscription. Der oppdager han det slottet. Og han har også noen fortifications her, og han går for Trash og Onagers. Habiters, Elite Skirms og Onager. Som kan være en potent mix. Problemet er bare at det er jo bare trash, bortsett fra onagers, og onagers, hvis de får inn gode hits, så er det jo dødelig, men det krever litt mikro da, og man skal ha litt flaks. Eventuelt den andre skal ha uflaks. I hvert fall så fremst man ikke er pro, og vet akkurat hva man driver med, så er onagers litt vanskelig å drive med. Så han får inn noen direkte hits her, men når jeg har en sånn konkav med cavalryen som står på en rekke sånn, så får man gjerne ikke de syke hitsene som man gjerne skulle hatt med onagers. Det er bare ikke nok cavalry archers samlet når de er i slag. Når de rir rundt i en sånn formasjon som dette her, så er det greit. Da kan man treffe med et par onagers og ta ut halve herren i to shots. Men altså, han får inn noen hits, men det er bare ikke bra nok. Man må nesten ha siege onager for at det skal være godt nok mot cavalry archers. Dette er det jeg faktisk opplevd selv også, har vært på den andre siden av den matchupen der. Mangonels, nei, jo Mangonels, ja, mot Cavalry Archer. Det er bare ikke godt nok.
Carry Archers har, ja det Heavy som 80, eller om det 60 HP. Default, en Cavalry Archer, skal vi se hvor det er, nei det er her borte. Den første begynningen er, ja. Der. Ja, 50, ok. Ok, 50, så en Mangonel, den gjør 50 damage, som betyr at hvis du får et direkte hit, rett på en Cavalry Archer, så dør den. Men det rundt tar bare skade. Så det er ikke sånn som med crossbows at du kan ha area of effect inn i en gjeng med crossbows og bare slakte alt. Crossbows har bare 35 liv, så de dør jo lett av Mangonel hits. Men Cavalry Archers gjør bare ikke det. Du må få flere hits inn på samme sted for å ta ned mange. Så det fungerer rett og slett ganske dårlig. Og counter Cavalry Archers med Mangonels. Så det var mest Skirms han vel måtte belage seg på å bruke her, men mot Magyar Heavy Cavalry Archers, som har 8 range, som er en mer enn Elite Skirms fra Burmese, og det er viktig å påpeke at dette er burmesiske Skirms. Jeg tror, skal vi se, får, jo, jeg tror Burmese får, de får Bracer, tror jeg. Ja, de får Bracer, men de får ikke de to siste armor-oppgraderingene til Archers, som også da selvfølgelig gjelder Skirmishers, som gjør at Skirmishers til burmeserne er ikke veldig gode, for de mangler armor, og han har heller ikke plukket opp Bracer her. Så det ville vel blitt likt, eller ikke det, hvis han fikk seg Bracer. I Bracer 1 eller 2 range, det burde jeg jo vite, men pluss 1 range, ja, til alt mulig rart. Så det betyr at det ville blitt likt, og med så mye mer HP, og i forhold til Skummerskjern, og Skummerskjern med manglende armor, og også raskere fire rate på Heavy Cavalry etter Thumbring, og ja, det er mest Thumbring som øker fire raten, så er det bare en dårlig matchup. Greit, Skirms er billige, men late game så burde du ha gull, i hvert fall i den epoken her av spillet. Det er fortsatt gull på mappet, vi tar fortsatt gull, begge to. Han gjør faktisk ikke det i noe særlig grad, men han har tilgjengelig her da. Jeg har sneket meg rundt og tatt litt ressurser her og der. Jeg var bort på her og tok gull en periode. Men ja, poenget var, man bør ha gull til å lage noe mer enn bare trash. Som, egentlig dette er jo like etter at han har nådd Imperial Age. Så det at han kjører full trash army, er nok ikke helt kurant. Da taper man slagene, og da taper man spillet. Ganske solid økonomi der. Jeg har mer gull med 1500 i forskjell. Han har vel mer, ja han har 1500 relic gold, så egentlig har jeg gruva ut 3000 mer gull enn han. Det er ikke veldig stor forskjell, men jeg fikk jo moodskjernene mine før han. Jeg tror han boomet opp til 92 litt samtidig som vi slåss, og da er det jo litt sent. Da har du allerede fått inn de ressursene du har kunnet gjøre om til Army. Ok, det var mye snakk om det gamet, så vi går videre. Men hoved-takeaway der, Onagers mot Cavalry Archers, det er ikke helt godt nok. Da er det Spanish. Jeg er Spanish mot Speladota, som Malians. Dette er, det var Arabia, var det ikke det? Jo. Vi speeder opp. Jeg kan si med en gang, det som skjer her er at jeg har en liten skrikerunge i rommet i RL, så jeg må rett og slett forlate keyboardet og musa litt nå og da, så det blir en litt rar start på gamet. Jeg skal si at det er litt sånn underlig idling og sånn, som gjør at jeg har ikke veldig store forhåpninger om å egentlig vinne, for jeg blir hengende ganske langt etter scoremessig. Jeg tror jeg får inn Deborah her, og så, ja, nå husker jeg ikke, jeg skal bare se hvordan det går, men jeg husker i hvert fall at jeg tenkte at jeg måtte være ganske YOLO,
Nå er jo spanjolene en veldig grei siv å være YOLO med, ettersom de har power uniten Conquistador. Så man kan jo, ja. Eller det var kanskje ikke et godt eksempel. Så hvis man kan få en grei Conquistador-styrke, komme inn i motstanderens base og raide han til døde, så går det jo an, selv om man er litt, selv om man henger litt etter, så går det an å ta det igjen, som Spanish. Så det var mest derfor jeg ikke bare GG'a med en gang jeg skjønte at det kom til å bli et litt underlig game. Jeg tenkte jeg fortsatt hadde sjans. I og med at jeg var Spanish. Kommer inn her og er irriterende, men jeg har Loom, og han er fortsatt i Dark Age, så da kan ikke scouten hans ta en villager i mano-a-mano fight. Han kommer til village først. Ja, jeg kjørte en pause der, heldigvis. Ja, når det går så fort, så tror jeg ikke det er så lett å merke problemene jeg har i forbindelse med at jeg ikke er ved keyboardet, men det er ikke helt tilfellig at han er 400 poeng opp. Det har ikke vært helt stødig. Jeg går Blacksmith stall, og så er jo ideen jo, jeg får faktisk klikket rett til Castle Edge. Han er jo også på vei til Castle Edge da, han er før meg her. Det var litt surring her, det var ikke en perfekt Castle Edge på noen måte. Men jeg er ikke så veldig langt bak han. Og jeg har gruva stein ganske hardt, så jeg har det jeg trenger for et slott. Som jeg setter opp her, jeg vet ikke om det akkurat er den mest intelligente posisjonen, men jeg passer også på steinen og det gullet her, og for så vidt tannsenteret og farmene, på hvert fall på sørsiden av tannsenteret. Og så kjører vi rett på Conquistador-produksjonen med en gang. Scoren er faktisk ganske lik, men det har vel noe å gjøre med at han har gått tannsenters, og tannsenters er litt investering som... Det tar litt tid før det betaler seg, mens jeg går rett på å lage army, og det gir mer poeng. Det som er greit er at han prøver litt knight-aggresjon, og det blir slått tilbake av Conks. Så lenge mikroen er på G, så kan man handskes med knights. Det er ganske frustrerende å slåss mot Conks. Jeg hadde vel egentlig litt håp om at... Jeg hadde egentlig ikke så veldig håp om at jeg skulle vinne sånn... Egentlig, men jeg hadde litt håp om at han skulle være... At han skulle bli så frustrert at han bare skulle GG fordi han ikke orket å spille mot Conks. Det var vel egentlig det jeg hadde aldri slitt å håpe om. Men han er ikke et svagt menneske. Han vet at Elite Skirm i lengden kommer til å fungere greit. Det er litt for kostbart at det er å slåss med Conks mot Elite Skirm, i hvert fall når mikroen min ikke er bedre enn den er her. Altså, jeg kan jo ta dem ned, men... Ikke uten tap. Og da blir det bare for vanskelig å holde på. Han kan bare lage konstant med skirms, og da får han holdt. Så jeg må finne på noe annet. Hva gjør man da? Forward! Der skal det bli slått. Spanjolene bygger også fortere. Det er en av bonusene deres. Kameler kan bare gå hjem mot Conks. I hvert fall sånn at man ikke har veldig, veldig, veldig mange. Akkurat som Knights. Greit, de har litt bonus damage mot The Conks, men man kan jo bare mikro dem ned. Problemet er at, ja, ok, jeg kan ta ut ett tannsenter, men han har jo mer bak. Han har bygd ut økonomien sin ganske kraftig. Han har masse farms. Økonomien hans er helt klart mye, mye, mye bedre enn min. Så det eneste egentlig sjansen jeg hadde hatt her var å pushe enten med slott, eller jeg prøver et push med Rams og Conks, og noen Scorps, mener jeg. For å prøve å handskes med skirmsa, men det fungerer ikke helt. Jeg har ikke... Ja, det sier jeg ikke har ressurser nok. Jeg har jo egentlig det. Problemet er at jeg ikke har gull nok til å bygge full siege. Hvis jeg hadde kjørt full siege med masse, masse scorps, så kanskje. Men nå har han Imperial Age. Han har fått seg slått hjemme. Ja, da er det over, tenker jeg. Jeg har faktisk ikke... Jeg har jo færre villagers. Jeg har 2/3 av det han har. Og han... Ja, KD-raten er jo god da. 91-59. Problemet er at jeg har drept å skutte ned Skirms, og han har drept Conks. Og Conks er ganske mye mer high value unit. Koster mye mer gull. Pluss at han er også inne i basen min bak her og raider litt. Jeg bygde inne 2 knights, så powerplay. Men
Jeg fikk ikke bygd inn alt. Det er fortsatt kameler bak her og lag i helvete. Farming-økonomien min er jo særs puslete i forhold til hans industrielle farming oppe her. Så ja, det er jo sånt som skjer når man har 2/3 av økonomien. Da kommer man til Imperial Age sist. Med minst army. Og har ikke så mye sjans. Så det, det var forsøk på all-in som feilet, men det var egentlig litt gøy å prøve. Jeg var ikke veldig lei meg for å ta på den. Det var litt force major, og allikevel greit. Likevel grei innsats, synes jeg. Det er gøy å mikro og ganks. Så, om ikke annet, så det er i hvert fall gøy med det. Slavs, det er blitt en av favorittsivene mine. Slavs er så bra. Den farming-bonusen, 10% raskere farming i alle aldre, er så deilig. Her er det Slavs mot Chinese. Jeg spiller mot Silent 07 på Valley. Så musikken er jo kul også, da. Det er en sørøst-asiatisk versjon av, eller Rainforest, det er kanskje. Ja, hva er det noen dyr er der? Lamaer, faktisk. Det er vel en sånn peruviansk Amazonas versjon, da. Sør-amerikansk versjon av Valley. Fortsatt hjort ute i den inntørka elva. Jeg vet ikke om det er mye hjort i Sør-Amerika. Er det kanskje det? Jeg tror egentlig ikke det. Jeg er ikke zoolog, jeg vet ikke. Men jeg tipper at det er heller dårlig med hjort i Sør-Amerika. Her er ideen å kjøre knights sånn til slutt. Men først så må vi gjøre litt andre ting. Jeg tør ikke helt å bare fastkasse og rette knight. Så her driver jeg og samler opp militia, fordi jeg har funnet han ute på, han prøver å gjøre bruk av det at det er deer her ute. Det gjør som dere ser ikke jeg, ikke enda i hvert fall. Han kommer til fuelage først, men jeg prøver å være maks irriterende med mine militia og scouts. Og jeg oppgraderer til, eller, jo, der jeg blir det Man-at-Arms. Og da er de jo ganske brutale mot villagers. Så jeg har nå 5-3, er det står? Ja. Men jeg har bare mistet military units. Han har mistet villagers. Og her har jeg faktisk greid å produsere mer eller mindre villagers ganske jevnt. For her har jeg 5 villager lead, mer eller mindre. Og det er de villagerne jeg har drept. Så da, jeg har ikke fulgt helt med her på hans og min produksjon respektivt, men jeg har i hvert fall omtrent den fordelen som jeg skulle ha fått militært da, så da kan jeg jo anta at vi begge har greid å produsere jevnt og trutt, men at jeg har hatt mer militær suksess. Så det er jo godt å se. Jeg produserer archers og skirms fra en range, bruker ikke sånn ekstremt mye ressurser på det. Han produserer fra 3, eller han har i hvert fall bygd 3. Men han likevel greier å holde han her på midten, og han får ikke brukt den herren sin noe særlig til å gjøre skade på økonomien min. Jeg holder han opptatt, og det er egentlig hele målet. Jeg skal komme til Castle Edge, yes, der er vi der, uten å ta noen skade. Får til det. Skal de stå? Jo, de skal lage Townsenter der, for de står der og kommer. Der kommer Townsenteret, og nå har jeg Knights. Og han har jo nå fortsatt Feudal Age Range Units. Det er jo hakkemat for Knights, så han vet at han kan ikke engang komme ut her med unitene sine, han bare gjemmer dem. Og da er det fritt fram for meg å ta ned produksjonsbyggingen hans, som er, kan jeg forholde scoren her, scorelead, ganske greit her nå. Jeg produserer litt Knights og villagers fra 2 tannsentere. Der er han i Castle Edge, men nå er han omtrent uten produksjonsbygginger. Han har vel fått gjengen sin archers hjem, ja, så han har crossbow her nå. Men han har bare en range og en stall igjen. Det er det han har når det gjelder produksjon. Jeg tror jeg har 2 staller. Nei, er det bare en stall?
16? Nei, der den andre, riktig. Så ja, jeg peiser ut Knights fra to staller. De har full oppgradinger, tror jeg. Nei, det har de ikke, de har bare 1-1. Her kommer armor. For nå vet jeg at... ja, det har jo egentlig vært greit. Jeg har bare slått mot bygninger, så jeg har egentlig ikke trengt armor før nå. Det er først nå jeg tar en fight med crossbowene. Og da kommer armoren inn. Der er altså attack på vei, så nå er de med full oppgradinger. Bloodlines, jeg antar at det er husbandry. Og så har jeg lagt til en mangonel. Prøve på noen gode badabooms med den. Ja, han lar meg ta han til den hele crossbow-stykken hans der med knightene. Jeg lurer på om townsenteret var... Nei, han har bare 6 år. Han kunne sendt crossbowene inn i townsenteret. Det hadde antagelig vært lurere enn å la den døde til knightene. Men det hadde vel ikke hatt sånn veldig mye å si. Han måtte jo på en måte forsvare seg her. Mangonellen kunne skyte på tannsenteret og eventuelt, eller til slutt tatt det ut, pluss at jeg hadde massiv militært overtak. Så det var jo over. Så han gir seg. Jeg har nesten dobbelt score. Eller er vel egentlig over dobbelt score? Eller er det det? Akkurat ikke dobbelt score. Men nært. Jeg har også ekspandert litt. Tatt litt gull her. Tar gull her. Og gull her, det er en av tingene jeg har funnet ut at det er lurt, å spre gullgraverne litt, sånn at både gullgravere og vedhoggere for så vidt. Det handler om map-kontroll, og det handler også om å være sikrere mot raids, selv om man finner en av gruvene. Så, hvertfall når man spiller åpent sånn som her, hvor det ikke er noen murer. Teknisk sett kunne han jo bare ridde inn her med noe light cav og lage helvete, men det hadde ikke vært så farlig, for jeg har likevel to andre kilder til gull. Så det er greit. Så derfor er det litt risky da, å ha gullgravere midt ut på mappet. De kan selvfølgelig bli raida, men... ja, det er... en risk som av og til er verdt å ta. Vi hopper videre til neste game. Pablo Gaitan B spiller som Saracens. Jeg er igjen Magyar. Det er en CV jeg liker. De har ikke akkurat noen god eco-bonus. Jeg tror ikke de har noen eco-bonus i det hele tatt, faktisk. Men militært slår de hardt fra seg. Så vi får se hvordan det går. Mot Saracens, altså. Blir det outpost først. Det er jo nisklikk. Ja, vi får farta litt. Sånn. Han er som sagt Saracens. Og da kan man jo forvente archers. Hvorfor det, spør du kanskje. De har ikke spesielt gode archers. Tja, de har ikke noen spesielt gode archers i kamp med andre units. Men de har siege archers som gjør ekstra damage mot bygninger. Og det er ikke bare litt. For de har, hvordan er det? Archers, except skirmishers, pluss en attack versus buildings per age, starting in field edge. Så når man kommer til castlet, altså, så gjør de pluss 2 damage på begynninger. Og i tillegg har de teambonus der foot archers gir pluss en attack versus buildings. Så det er i realiteten 3 ekstra damage på begynninger i, eller 2 i field edge, 3 i castlet edge, og 4 i imperial edge. Som har en god del å si. Hvis man har 30 crossbows, så tar de ned bygninger som bare det. Hvis man er interessert i mer underholdning i den stilen, så finnes det en god del interessante videoer på tuben om hvordan Viper, og spesielt Viper pluss MBL, gjør nytte av de bonusene. Det er underholdende å se på. Greia er gjerne at de går... enten bare Saracens, eller Saracens pluss Mayans. Mayana kan jo få sin Obsidian Arrow, som også er en damage på begynninger for Archers oppgradering. Og så har Saracens da den teambonusen, som gir ekstra damage på begynning. Så da er det Mayana som lager Archerne, og så benytter de seg av damage... teambonusen til Saracens. Ok, så jeg forutser Archers, og jeg har funnet ut at nå som pathingen er oppdatert, så er Scouts med oppgraderinger slett ikke noen dårlig valg mot Archers.
Selv litt problem hvis man støtter på mye, mye spears, men da gjelder det bare å bruke farten. Damage-oppdateringene jo gratis, igjen, hos Magiar. Så ja, sånn som første gamet, eller var det ikke første, men et av gamene vi har sett tidligere, med Magiarne på Akropolis. Så igjen går jeg altså scouts, så jeg får plukket units her, så jeg bare følger litt med, så det finner en stray archer, så tar jeg han. Der. Tok igjen villager til og med. Og nå har jeg fått inn noe skirms også. Skirms kan jo utfordre både spears og archers, så det en grei ting å ha. Prøver bare mikro å være irriterende her. Ja, tre kills. Det ikke det kjimsa det. Og nå jeg straks i Castle Edge. Der klikket Castle Edge inn. Og da... Ja, han spør om jeg lamer skipene hans. Og da sier jeg, they were so close. Jeg mente bare å si med noe, men uansett. They were so close, I thought they were mine. For å se, basene våre ganske jevne. Eller jevne. De ganske nærme. Så det som skjedde var rett og slett at jeg mente egentlig ikke å lame. Det var bare det at jeg fant skip her ute som jeg antok var mine, for de var så nærme basen min. Men de var egentlig hans, for jeg fant min egen siden. Det kunne selvfølgelig vært veldig gentleman og sendt de to jeg fant siden da opp til han. Men så snill jeg ikke. Det får være grenser. Så nå har jeg fått en grei gjeng med knights her. Protosert knights fra to staller. Og han prøver seg med kameler, men det ikke nok. Du kan ikke ha fire kameler mot 13 knights. Tar ut herren hans, og der GG. Så ja, du kan kanskje kalle det litt feikt. Jeg stjal to sauer, det jo 200 mat mer til meg og mindre til han, men det jo ikke verdens undergang. Man burde jo greie å komme seg fra det, spesielt når han lager archers, som koster mat, nei, koster wood og gull. Så det var nok mer bare... build, strategivalg, det faktum at Light Cav kan gjøre det ganske greit mot archers, hvis jeg bare greier å ri rundt speedmennene, så går det greit. Da kom jeg med først til Castle Edge, og fikk meg Knights, med full, nesten full oppgraderinger. Jeg har Bloodlines, jeg mangler bare siste armor. Jeg produserer ingenting akkurat da, det jo ikke bra. Men jeg vinner gamet, så whatever. Nei, det ikke whatever. Det igjen, det litt sånn fokusområde. Jeg vet ikke om jeg har sagt det. Jeg sa igjen, men jeg har prøvd å fokusere litt på det, og greie å produsere villagers samtidig som jeg driver med ting militært. Det en av mine store svakheter, og jeg tror et av mine største forbedringspotensialer er å greie å holde økonomien gående, selv om jeg slåss. Men det var jo en seier der da, mot Saracens. Her Saracens igjen som motstander, mens jeg har Celts. Dette på Golden Swamp. Den stund siden jeg har spilt Golden Swamp, stund siden den har vært i map-rotation. Jeg stemte faktisk for første gang på maps denne gangen. Og jeg stemte fram Golden Swamp, for jeg liker det gamet. Jeg tror ikke jeg var en av denne ansvarlig for at det skulle komme inn i rotation, men jeg er glad den der. For Golden Swamp en av de gamene som var, nei, en av de mappa som var med tidlig i rotation, da DE først kom ut. Jeg tror det var en av de aller første roteringene, og den var der en god stund. Så de av oss som har spilt DE siden det kom ut, vi har litt... nei, det faktisk ikke sant. Jeg spilte ikke DE siden det kom ut. PC-en min kunne ikke takle det skikkelig. Så jeg begynte ikke før en sånn par måneder etter at det kom ut. Men i hvert fall sånn, mer eller mindre i begynnelsen da. Vi har litt erfaring med Golden Swamp og vet litt hvordan det skal spilles, mens nyere spillere har antagelig ikke spilt så mye Golden Swamp, og jeg vet at det ganske mange som har kommet til Age i løpet av året, og det jo veldig hyggelig, men det har to, det har sikkert mange konsekvenser, men det har i hvert fall to som jeg kan komme på i farten. Det at det har kommet til flere spillere i alle av alle ferdighetsklasser, kan man jo anta. Og det har gjort at det flere gode spillere, så jeg har i hvert fall merket det selv, at jeg har falt. Ja, grunnen til at jeg kan snakke så mye om sånne ting at jeg ikke har satt på full speed. Vi gjør det så vi får litt mer kjapp action. Men jeg skal prøve å få ferdig poenget likevel, før det blir for mye som skjer her. Jeg har merket at det vanskeligere å holde på rankingen i det siste. Jeg har måttet forbedre spillet mitt ganske kraftig, bare for å
ikke falle under snittet. Snittet ELO er jo 1000. Jeg var helt nede på 900-tallet et sted i forrige uke. Og jeg har fokusert ganske mye på litt de tingene jeg har snakket om. Å produsere mer villagere, countere motstanderne bedre, scout og se hva de driver med, og så lage counter units. Og sånn ting som er viktig i Age da, men som man kan komme unna med på enkelte vanskelighets... Eller komme unna med å ikke gjøre skikkelig, hvis man spiller på lavere vanskelighetsgrader. Hvis man er på lav nok ELO, så kan man jo bare ha grei økonomi, så lage en hær som er kraftigere enn motstanderen, og så gå inn og vinne. Bare med den hæren man lager i utgangspunktet. Man trenger ikke å bry seg så mye om hva motstanderen lager, fordi han kommer ikke til å ha nok uansett. Og man trenger heller ikke å fortsette å lage så mye villagere samtidig som man lager army, fordi man har liksom sånn to epoker i spillet. Først bygge opp, så lage army, og så er det tre epoker da. Eco, bygge opp, og så slåss. Og så enten vinne eller tape. Jeg håper helst vinne da, hvis man er protagonisten i den historien. Men sånn fungerer det bare ikke på høyre elor. Man må regne med å måtte slåss litt, og så tenke at ja, det funket ikke helt som det skulle. Anse litt hva motstanderen har, og så tenke nytt, og lage en ny army, kanskje som counter motstanderen bedre enn forrige gang, og så videre. Og for å få til det, så må man selvfølgelig fortsette å ha økonomien i vekst. Han går her archers, full archers. Jeg snakket tidligere om at han vet kanskje ikke helt hva som er lurt på Golden Swamp. Han har ingen docks. På Golden Swamp er det ganske mye fisk, og fisk er en veldig god ressurs, som gir mye, mye rask mat. Så derfor er jeg castlers, han er ikke det, og jeg har råd til å lage masse knights, og de knightene spiser jo opp archers. Så den aggresjonen her, først ble han bygd ute, og kom seg ikke forbi tannsenteret, fordi jeg hadde villager inn i tannsenteret, og så ble han tatt ut av knights. Og nå benytter jeg anledningen til å etablere meg i midten. Litt mye idling her, igjen. Nei, jeg trodde jeg slåss her med. Nei, jeg bare dekker de villagerne her med knightene inntil videre, inntil de fortsetter tannsenter. Og så går jeg fremover med knights og mangonauts, og først nå kommer han til castle age. Og jeg får noen gode shots med mangonauts her, og her er det til og med en glepp i muren hans. Så nå kan jeg gå knight og mangonaut, så... Selv om han gjemmer seg et hjørne, som er det man skal prøve å gjøre med archers på deg mot knights, så kan jeg da fortsatt bare slenge mangonaut shots. Ja, jeg drepte litt egne knights der, men stort sett var det hans archers som gikk ned, og nå er jeg jo bak i økonomien hans med knights. Så fortsetter å produsere knights, villagers. Dette er det jeg liker å se. I det gamet er over, så skal jeg ha produksjon fra alle bygninger jeg bryr meg om. Mine to tannsentre. Ok, jeg hadde tre tannsentre, så jeg skulle ha tre villagers her. Og jeg skulle også hatt bedre eco-balanse, mer farms. Men det er i hvert fall godt å se at det er produksjon som foregår. Og jeg har jo også, selv om jeg ikke har så mange farms som jeg skulle hatt, så har jeg fiskebåter. Og jeg har til og med husket å bygge en ny dock. Her, for å ha litt mer... Jeg har tømt alle de pondene her. Og det har jo blitt til... gjort den maten om til deilige knights som kunne rine basen hans. Så jeg er jo ganske fornøyd med den gjennomkjøringen her. Men som sagt da, jeg fikk ikke den hardeste motstanden, fordi hadde det vært meg som var i hans sko, så... Jeg hadde nok gått archers, jeg også. Men... jeg hadde nok ikke gått archers per se, jeg hadde nok gått crossbow. Fordi... I og med at, som vi så forrige gang, Saracens får mer bonus mot bygninger jo høyere opp i alder man kommer, så ville jeg nok heller prøvd å slå til i Castle Age, og heller prøvd å bare overleve i Field Age uten å ta noe særlig skade, og så gått inn med crossbows. Og enda viktigere, jeg ville jo kniva om vannet. Er det, jeg tror Saracens har en eller annen vannbonus, et eller annet galleys, tror jeg, jeg husker ikke hva det er. Hvor er de? Saracens? Ja, galleys attack 20% faster. Det gjelder vel ikke fire galleys da. Og det er jo helst fire galley man bruker i Feudal Age vannfightene. Jeg har laget noen fire galleys bare fordi jeg antok at han skulle gjøre et eller annet og prøve å true fiskeøkonomien min, men det gjorde han egentlig ikke.
Så men jeg tror de Fire Gallen fikk noen kills på Archers i utgangspunktet, så eller da de kom inn her før de kom seg helt inn i basen, så det var jo greit, tok ned litt HP på dem, og jeg tror de drepte en i hvert fall, så hadde jeg visst at han ikke skulle lage Dox i det hele tatt, så hadde han ikke giddet å lage Fire Gallies. Jeg tror det lagde sånn tre, ja. Det litt bortkastet ressurser når det ikke noe motstand, men jeg scoutet ganske tidlig at det ikke var noe Dox, så det ble med de tre. Ja, whatever. Så ja, det gikk også greit. Det er også verdt å merke seg at jeg jo kelter her, så jeg har også raskere wood chopping. Og det hjelper jo også, det er jo litt av grunnen til at jeg har så sykt mye wood. Og det hjelper også på å lage fiskebåter. Og få opp docks og alt mulig sånt, så Celts er en veldig god siv på det mappet her. Jeg hadde faktisk ikke sykt mye mer wood enn han. Så han har også vært ganske hard på wood, men han har jo også veldig trengt wood for å lage archers. Så det er vel derfor han har fokusert på det. Og gull er også ganske likt, for vi har jo begge tenkt at vi skulle ha mye gull. Jeg skulle bruke dem på knights, og han skulle bruke dem på archers. Men jeg har jo... Nei, nå sa jeg feil. Det var food, ja. Jeg er selvfølgelig mer food enn han. Fordi jeg skulle lage knights, og jo, jeg har mye mer wood enn han. Ja, det var det jeg egentlig forventet å se. Ja, det er jo kelternes bonus som skinner der. Han har mer stein, men det... Jeg tror knapt jeg tok stein. Det var bare litt for å kunne lage et ekstra tannsenter eller noe sånt. Yes, så det var også grei gjennomkjøring der. Neste er mot Vincente Kala, og han er Huns, og jeg er Bulgarians, og dette er på Arena. Ja, denne er interessant. Denne er veldig interessant. Vi kjører opp. Arena er jo ofte litt kjedelig, fordi det er mye bare bygging og bygging og bygging, og så skjer det ikke noe før Imperial Age. Det er ikke den typen arena vi skal se her. Jeg er forberedt på den typen arena. Det skal sies, eller jeg kan i hvert fall nevne, at Vincente Kala er godt inne på 1200-tallet. Dette var et game som foregikk sånn tidlig på morgenen, eller kanskje sånn i 3-tida eller noe, på morgenen, min tid. Så det er altså litt sånn, litt for tidlig på morgenen i Europa også. Det blir sånn i 10-tida, så det er ikke så mange som har laget på å spille, så det var litt vanskelig å finne en match. Og det gjorde at jeg matchet mot en som var ganske mye høyere enn meg. Og det viste seg jo kanskje ikke... Eller det viste seg å ha litt å si kanskje. Jeg tror jeg undervurderte han... litt. Jeg skal kanskje ikke skylle alt for mye på Elon. Jeg burde jo kanskje greie å konkurrere med folk på 1200-tallet. Målet mitt er jo liksom å få i hvert fall 1250. Det er der jeg en gang var og eksisterte i... i en periode. Jeg har vært helt oppe på 13-17, men jeg tror ikke helt jeg skal si at jeg har vært en 1300-spiller, for det var helt i begynnelsen. Da jeg begynte å spille, og da, jeg tror det er vanlig at man vokser ganske tidlig. Det har noe med hvem man spiller mot, før man egentlig har fått etablert en elo som er troverdig. Så det som skjer her er at han kjører en... ganske tidlig kastet, så han var før i kastet enn meg. Han kjører double archery range. Husk på at han er Huns, så han har billigere cavalry archers. Vi driver og kniver litt ute på feltet her om kontroll på relikene, som vanlig er med Spears Scouts. Og jeg ser jo allerede her at han har fire cavalry archers, men jeg tenker bare at ok, det var kanskje bare en interessant ny vri på det å slåss om kontroll på mappet. Det er klart, det tar jo ut både Spears og Scouts. Jeg så ikke for meg at han skulle fortsette å peise ut Cavalry Archers. Jeg tenkte bare at han skulle sikre relikene og fortsette å boome, men nei, det var ikke planen. Han har tenkt å komme seg igjennom her, han. Og jeg sa tidligere at jeg har oppdaget, eller jeg har opplevd å være på den andre siden av den matchupen Cavalry Archer Mangonel, og det er her. Jeg tenker at jeg skal bruke Mangonels for å stoppe både Rams og Cavalry Archers.
tenker at jeg lur, men det viser seg at det fungerer ganske dårlig. For det første kan han jo bruke mikro. Jeg bruker attack of ground her for å hindre at han kommer seg gjennom det hullet han har laget seg. Og så murer jeg bak med et market, så jeg har greid å holde han ute enn så lenge, men jeg mister en mangonel der. Jeg tror jeg mister den der også. Altså, når jeg treffer, så dreper jeg bare én, og det er jo ikke godt nok. Jeg får opp et slott her, men nå kommer han seg gjennom akkurat før slottet var ferdig, og jeg har ikke ballistics heller, så ser jeg om jeg hadde slaktet alt som er bak her. Så det klart, dette er jo egentlig over. Han har 1000 mer score. Og han kan gjøre omtrent akkurat hva han vil. Jeg prøver allikevel litt. Jeg har opplevd at det er mulig å holde tilbake Cavalry Archers med Cavalry Knights. Og jeg prøver meg også med litt Conix, men han har jo mikron på G, og han er jo også Huns, så han kan bare masseprodusere Cavalry Archers. Mer effektivt enn noen annen Civ. Og jeg bare kaster bort Knights mot, nå har han 18 Cavalry Archers, det er alt for mye, og jeg har ikke noe... Jeg har egentlig ikke noe å stille opp med her. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg prøver så lenge med dette her. Jeg har vel en sånn idé om at jeg skal prøve å være litt mer... Ja, jeg skal liksom prøve litt lenger enn... Jeg har hatt en tendens til å bare GG med en gang. Jeg føler at det blir litt for mye motstand. Ja, det er en grunn til det, da. Jeg hadde liksom ikke noe svar her. Så jeg kunne egentlig bare GG med en gang han brøt igjennom og slakte alle V-huggerne mine. Hadde jeg greid å holde han ute... For noe av problemet her da, var jo at jeg tok det ikke seriøst nok, det angrepet her. Det eneste forsvaret jeg hadde var et siege workshop. Og det å prøve å mure han ute med luretriks som et market og sånn. Bortsett fra det, så bare booma jeg videre. Og... Skal se, booma... Jeg booma bare på to townsenteret, faktisk. Så sånn sett så var jo det for så vidt en god... Det er for så vidt riktig å ikke gå til mer enn to tannsentere, men jeg begynte bare ikke å lage army fort nok. Det jeg skulle gjort her var å kjøre skirms. Elite skirms, tar carry archers. De funker ikke spesielt bra mot heavy carry archer i Imperial Age med fulle oppgraderinger, men i Castle Age... Så funker Elite Skirms med oppgraderinger veldig bra. Spesielt hvis de har ballistics. De må nesten ha ballistics, ellers så kan Cavalry Archerne bare ri rundt og aldri bli truffet. Men et problem med Cavalry Archers er at de har litt treig fire... Eller er det frame delay det heter? Så i det du høyreklikker på et mål, så står de og komer litt. Alle, nesten alle ranged units gjør det. De skyter ikke med én gang. Unntaket er vel, så vidt jeg vet, bare Mangadai. Og det er en av grunnen til at Mangadai er så sick, det er at den reagerer med én gang når den blir bedt om å skyte på et eller annet. Jeg tror alle andre range units har litt frame delay. Og Cavalry Archers, vanlige Cavalry Archers, har ganske mye frame delay. Så det er ikke så lett å mikro mot skirmishers, selv om man selvfølgelig er raskere. Og spesielt for skirmishersene som sagt har ballistics, så... Så funker det ganske bra. Det eneste faren da hadde vært Mangonels, men det er bare å følge med og kanskje ta noen splits og sånn. Satse litt på at man har mikron på G. Og så kunne jeg fortsatt lage mine egne Mangonels, og duellert Mangonel mot Mangonel, og prøvde å plukke ut av Mangonels, hans Mangonels. Da hadde han antagelig ikke greid å komme inn, og han er jo på én TC. Så hvis jeg hadde da boomet på to TC'er, han hadde bare hatt én, så hadde jeg jo fått mye større økonomi. Det er ikke verdt å se på... jeg kan selvfølgelig se på Villager High, ja, nettopp. Jeg har mye høyere Villager High enn han, og jeg har også mye mer Relic Gold, for jeg har faktisk tatt Relics. Så hvis han ikke hadde brutt inn, så hadde jeg jo vunnet. Fordi jeg hadde hatt mye større økonomi. Og jeg kunne antagelig gått til Imperial Age før han. Selv om det er litt tricky det der med å lage gode skirms, hvis du lager ganske mye skirms, så bruker du mye mat på det. Selv om det ikke koster så veldig mye per, så må man jo ha en del. Han bruker bare gull og tre på sine units, men det har selvfølgelig noe med villager distribution hjemme hos han å gjøre også. Han må jo ha ganske mye villagers på gull og tre, og det kan da nødvendigvis ikke ha så mye på mat. Så jeg hadde nok greid å komme til Imperial Age før han, hvis jeg ikke hadde mistet villagers selv. Hvis han bare hadde banket hodet i muren min og ikke kommet inn. Og det er nok det som hadde skjedd.
hvis jeg hadde hatt bare noen få Mangnas for å holde Rams unna, og så Skirmishers for å stoppe han. Stoppe Calvary Archerne. Og så fått opp det slottet litt tidligere også. Hadde vært greit. Problemet med slottet er jo at det kan bare stå på ett sted. Så selv om jeg hadde fått det opp, så kunne han bare flyttet unitene sine til et annet sted og hogget seg gjennom muren et annet sted. Men ja, det er mye jeg kunne gjort der. Det var en ganske lærerik game. Og jeg har litt lyst til å prøve det selv også. Det å, hvis jeg randomer hunts på arena en eller annen gang, så tror jeg jeg skal prøve det der selv. Og kjøre full, eller ikke full, kjøre to, jeg tror det var to archery range, cavalry archery production, også noen rams, slå meg inn, og prøve å herje, sånn som han gjør det. En annen ting jeg helt klart skulle gjort, som også kunne ha reddet meg egentlig, var å for så vidt bare holde muren så lenge som mulig, men la han slippe gjennom muren for så vidt, men å da ha murt en sånn lomme bak muren, bare av bygninger, sånn at hvis han løp inn der han hadde greid å komme seg gjennom muren, så hadde han bare blitt fanget, og hadde ikke kommet inn i selve basen min, og så hadde jeg kunnet slått og da stå der og bare skyte han ned mens han var inne i den lomma, så hadde han mistet hele herren sin, i hvert fall hvis jeg hadde hatt ballistics. Det hadde også vært et winning move. Det gjorde jeg heller ikke. Og det hadde vært veldig lett å gjøre, på å bygge noen hus bak bak muren, som dannet en ny mur. Jeg ble helt klart litt satt ut og tenkte ikke helt på alle tingene jeg egentlig kunne gjøre. Så når jeg tenker på alle tingene jeg kunne gjort, så begynner jeg å kanskje ta second thoughts på om jeg skal gjøre det selv. Det er kanskje egentlig ikke så god strategi. Man må gjøre det mot noen som freaker litt. Hvis de tenker klart, så er det egentlig ikke så vanskelig å forsvare seg. Men, nå vet jeg det. Og det er, jeg skal snakke litt om det før vi går til neste game. Det er at, i tillegg til at jeg har jobbet med å bli litt bedre på sånne tekniske ting, som å lage villagers og counter units og sånn, så har jeg også hatt en forbedring når det gjelder det mentale, tror jeg, den siste uka. For sånn som det gamet der, hadde det vært en måned siden, så tror jeg hadde blitt skikkelig neffer og gått og sparket i grusen i noen timer etter det gamet. Men nå, så, ok, jeg skal sies at det hjalp litt på at jeg så at jeg bare mistet 11 elo eller noe, som jo betyr at han er ganske mye høyere rank enn meg. Det hjalp litt på selvtilliten. Men en annen ting er at jeg generelt tar tap litt bedre enn jeg har gjort, og tenker mer på det som sånn læringsopplevelser. Spesielt når jeg dør til sånne litt spesielle strats som det der, for da tenker jeg som at, ok, nå har jeg sett den, da går jeg ikke i den fella neste gang. Så det hjelper litt på det mentale å tenke på det sånn. Ok, neste er en Frank War. Roll Toucan, roll. Spiller Franks, og det gjør jeg også. Jeg vet ikke om det var tilfeldig, eller om han kjørte Mirror. Jeg kjørte altså Random, som alltid. Men i alle fall, vi fikk ikke Franks begge to. Jeg er ganske selvsikker med Franks. Jeg liker Franks veldig godt. Det gjør sikkert de fleste, for det er jo en knakende skosiv. Men jeg har alltid likt Franks. Også litt før de ble gode. Ikke det at... altså, litt om historien til Franks da. I utgangspunktet var Franks ganske sick. I Age of Kings var Franks en av de beste sivene, så vidt jeg vet. Dette var før min tid, altså før jeg begynte å spille, det var lenge før jeg begynte å spille multiplayer og prøve å grinde spillet. Jeg spilte bare campaigns og singleplayer, sånn som de fleste små rollinger på 2000-tallet, antagelig, som spilte Age. Og antagelig sånn som de fleste som spiller Age nå også, for så vidt. De fleste som spiller Age nå til dags gjør det nok også bare i singleplayer og for gøy. Men jeg har jo hørt i ettertid da, fra de som har kan sånt, og ting på YouTube og proffene som har snakket om historikk og sånn, at i Age of Kings, første utgaven, så var Franks noen av de beste, eller en av de beste sivene man kunne få, fordi de hadde de sykeste Paladins, og Paladins var kongene av Age of Empires 2. Men så kom Conquerors,
Og det som skjedde da var at Bloodlines ble introdusert. Og Bloodlines gjorde at Franks var ikke like unike lenger. Fordi nå kunne alle få ekstra HP. Ekstra 20 HP på knightene sine. Og Franks, en av Franks bonuser er jo pluss 20% hitpoints. Nå er jeg ikke helt sikker på om det har blitt endret for Franks, at det at det er pluss 20%. Jeg tror, nå snakker jeg litt uten å være sikker, men jeg tror kanskje at Franks originale bonus var det Bloodlines er nå, pluss 20 hitpoints. Og det gjorde at folk bare kunne få Bloodlines, og da var alle andres units like gode som Franks. Så det eneste Franks fikk var gratis Bloodlines. Og Bloodlines er jo ikke så dyrt, så det var jo da plutselig ikke så bra lenger. Og i tillegg, kanskje viktigere enn det med Bloodlines og ekstra HP, var at Halberdiers ble introdusert. Halberdiers eksisterte ikke i Age of Kings. Og det gjorde jo selvfølgelig at alt av kavaleri var plutselig mye mindre bra, fordi man kunne countere så sterkt med Halberdiers i Imperial Age. Lite notat om gamet her. Det som skjer er at jeg går fast castle, jeg skal ha mine knights. Han prøver seg med light cav, men han kommer seg ikke inn, for jeg er fullmura. Så det går greit, og jeg begynner knight-produksjon før han i det hele tatt har kommet seg til castle age. Men så var det da at, jeg tror det var Forgotten. Forgotten Empires lagde The Forgotten på midten av 2000-tallet, 2015 eller noe sånt. Eller HD kom jo først da, HD på Steam. Men jeg tror de bare hadde samme bonuser og alt som Conquerors, mer eller mindre. Det var ikke noe særlig med balanseendringer. Men Forgotten, her taper jeg faktisk det Knight-slaget. Jeg tror han kanskje har mer oppgraderinger. Han har 2 armor, mens jeg har 1-1. Ja, og så har han har noen spears også. Jo, men det Forgotten gjorde da, var jeg tror de endret bonusen til Franks, sånn at det ble pluss 20% i stedet for pluss 20 HP. Og det gjør da at når du får Paladins, som base har 160 HP, så er jo 20% av det betraktelig mer enn 20, sant? Så da er plutselig Franks HP-bonus tilbake, fordi det er en prosentberegning i stedet for en absolutt HP-tall. I tillegg så fikk de den der Forgers work 25% faster. Det er en sick ekobonus. Det er ikke den sickeste, fordi selvfølgelig bærene varer jo bare så lenge som de er der. Det er ikke en varig ekobonus, men den er så konsistent, for bærene er omtrent alltid der, sant? Og i hvert fall på Arabia så har du jo alltid bær. Og de er lette å ta, det er ikke noe man må pushe eller noe sånt. Det er ikke som mongolene at man må tenke veldig på at man skal pushe deer og ikke få boaret sitt stjålet og sånn. Bærene er der, uansett. Folk kan selvfølgelig komme og sette et tårn på bærene dine, men de må liksom gå til såpass investering for at franskmennene skal miste bonusen sin. Så, og den gratis farm oppgraderingen, den har jo alltid vært der, men den er jo også veldig bra. Og Chivalry også. Jeg tror den også ble introdusert i med The Forgotten, det at man har Castle Age Unique Tech. Jeg tror ikke det heller var originalt, så det er jo en annen viktig, veldig viktig faktisk, buff til franskmennene. At de fikk Chivalry, som gir 40% raskere produksjon i staller. Som selvfølgelig, det betyr at man kan pumpe ut units fortere, men også i sånne clutch games, sånn som et Frank War ofte blir, hvis det går til Imperial Age, så kan man, nei, ikke Frank War da, det er jo begge Franks, det er det å si. Men hvis man er mot en annen Cavalry Civ, så kan man få Paladin-tekken fortere. Ja, for det gjelder ikke bare unitproduksjon, det gjelder også
Tex i stallen. Så man kan få paladins mye fortere enn andre. Og det en lang tech, sånn at det veldig lang tid å tekke paladin. Så når stallen jobber 40% fortere, så går det mye, mye fortere for franskmennene. Eller franks da. Frankerne, burde jeg vel si. Ja, så snakket jeg egentlig ikke så mye om spillet. Det ble bare en sånn diskusjon om franks. Dette var en frank war, så det gir jo mening. Og det også en av favorittsivene mine. Så jeg snakker gjerne om franks. Men det jeg gjorde her var vel for så vidt at jeg... jeg produserte mer cav. Han gikk for noe spear, men han oppgraderte aldri til pike. Hvis han hadde fått seg masse pikes, så hadde det vært et bra play. Men cavalry og pike er en av standardkomposisjonene til franskmennene. Og det er ofte dødelig, som vi faktisk skal se siden. Men... men når han ikke oppgraderer spears til pikes, så spears gjør nært null mot en fullt oppgradert knight i Castle Age. Å gå spear mot knights, det, ja, de har litt attack bonus, men det er ikke mye. Det er sånn, jeg vet ikke, 10 eller noe. Og det hjelper ikke mot en knight som har 120 HP. For knighten slakter en spear, men har bare 45 HP og nesten ikke noe armor. Ikke noe base armor i det hele tatt. På bare noen få hogg, så det er bare ikke godt nok. Pike derimot, da begynner det å bli farlig, for da begynner attack-bonusen å bli mye høyere. Ja, så fikk jeg ut et slott, og begynte å lage throwing axe, men det var jo påventet av pikes. Det er counteret til pikes for franks. Så jeg hadde hatt counteret klart, for så vidt. Jeg tror jeg hadde en ganske mye bedre eko også. Han er bare på én tese. Jeg er på vei til å få mitt tredje. Det er ikke noe som veldig mye som foregår rundt her, men det er fordi jeg sendte de gutta opp for å lage slottet. Og så har de gått over til å hogge gull her i stedet. Så ja, det er jo den produksjonskuen jeg helst ikke vil se da. Ikke noe budget, bare produksjon fra én stall, selv om jeg har ressursene til mer. Så igjen, det glipper litt av og til på det med produksjon. Så ja, litt diskusjon om franks der, og nok en seier for mitt kavaleri. Jeg er glad i kavaleri da, det har vel også noe med å gjøre, eller en av grunnen til at jeg liker franks. Men jeg sier gjerne det hvis noen spør meg, og det hender folk spør meg, sånn i lobbyer og når jeg spiller en mot noen som er litt mer noobs enn meg selv, så spør de ofte. Ja, ofte er kanskje å ta i, men hvis vi kommer litt til snakk da, det hender jo at det er man møter noen hyggelige folk. På Edge, som spiller. Og det hender at hvis de føler at jeg er bedre enn dem og har kanskje noen råd å komme med, så spør de om hvilken Civ de synes man skal begynne med og prøve å lære seg hvis man skal lære spillet fra børjan av, da. Eller, nå løy jeg egentlig. Det er ikke så ofte jeg møter folk in-game som spør om det, men det hendte en del ganger at jeg streama, mens jeg fortsatt streama på Mixer. At folk som ikke kunne noe sånn veldig mye om spillet, kom og så spurte de hva jeg synes var den beste begynner-siven. Og da sier jeg franks. Jeg vet at mange sier huns, fordi huns er sånn jack of all trades, er jo ikke sant, men de er lett å spille med. Det er vel det som er greia, fordi man ikke behøver å bygge hus. Jeg synes det er en dum ting for siven man skal begynne med. Man bør ikke lære seg at man ikke trenger hus, for da kommer man jo aldri ut av den dumpa der man spiller høns og høns og høns og høns hele tiden. Mak, mak! Det er litt... det er ikke uten grunn at det heter høns. Det er litt... er litt feikt. Man er litt kylling. Hvis man bare spiller høns hele tiden. Tykker jeg. Du er litt kylling hvis du bare spiller franks også, for franks er en veldig god siv. Men poenget er at hvis du spiller franks i begynnelsen, så lærer du deg i hvert fall det basiske. Og du får deg ikke sånne dumme uvaner om at du ikke skal bygge hus, for eksempel. Og så kan du lett gå over til andre sivs siden. Du må riktig nok forvente at du har litt mindre mat i begynnelsen, for du får ikke så rask innkom fra bærebuskene dine. Men det er en glattere ting å komme bort fra, tror jeg, enn det at man ikke bygger hus i det hele tatt. Så det standardrådet der om at man skal begynne med høns, og så lære andre ting etterpå. Eller eventuelt bare spille høns hele tiden, som er noe av det kjedeligste jeg kan se for meg. Det går jeg ikke for. Jeg påstår at franks er den beste begynnersiven.
Franks og Britons, for så vidt. Britons er litt farlig, fordi jeg tenker liksom at du skal lære deg en cavalry og en archer civ, ikke sant? For det er liksom de to standard unit choice når man eller unit valgene man gjør i det spillet her, men problemet med Britons er for helt nybegynnere så er det sikkert greit med Britons. De er jo deilige å spille med, archeren har long range, og du tar sauene dine fortere, så det er litt a la franskmennene på en måte, at du, en av de tidlige matskildene dine får du inn fortere, så ting går litt glattere i begynnelsen av gamet. Det er litt mer forgiving. Så sånn sett er Britons gode å begynne med de også, hvis du lærer deg en archer civ da. Problemet er når du kommer litt høyere, så kan du lære deg litt uvaner med villager-fordeling i det du går inn til castlet og skal prøve å boome. Hvis du skal prøve å lære deg et ordentlig 3 TC boom i det du når castlet, så vil du kanskje få den uvane om at du ikke trenger like mange på V med britene, fordi de har billigere townsenteret, som er en veldig god bonus, men kanskje det kan gi litt uvaner når det gjelder booming, men vet du hva, hvis jeg skulle valgt en archer civ å begynne med, så tror jeg faktisk jeg ville valgt vietnameserne, fordi at da kan du lære deg å plukke opp eco-oppgraderinger, som jo er veldig viktig, uten at det stopper opp så mye annet du driver med, fordi de slipper å betale V for eco-oppgraderingene sine. Du har en sånn insentiv til å huske å plukke eco-oppgraderinger, og lære deg det, og det er jo en veldig god vane å lære seg. Og så har de ekstra HP på archerne sine, så det er litt enklere av mikro-archerne, de dør ikke så fort. Så det er greit sånn. Jeg tror det har jeg faktisk aldri tenkt på før, men nå tenkte jeg litt gjennom hva ville jeg egentlig valgt som en nybegynner-siv for noen som skal lære seg å spille Marchers. Jeg tror faktisk jeg ville valgt vietnamis. Jeg tror ikke det vil gi deg noen uvaner, og det vil heller ikke... det vil heller gi deg gode vaner, i og med at du lærer deg å plukke opp eco-oppgraderinger, noe man jo ofte glemmer når man konsentrerer seg mer om militær og sånn. Og det å få et villager. Men det er jo veldig bra med eco-oppgraderinger. Så det, da tror jeg faktisk jeg gir meg der. Da ble det veldig mye snakk i slutten, så nå tror jeg det er på tide å kanskje avbryte videoen der, og så kan vi heller plukke opp resten av gamene i en ny del siden. Avslutt med en Frank's War, det er ikke feil. Vive la France!